Paris-Roubaix er med rette regnet som et av verdens tøffeste sykkelritt, og Cervelo-rytter Thor Hushovd en av klodens barskeste syklister. Ligger i tet når et av de mange brosteinstrekkene spiller konkurrent med et puss. Oi, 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 Thor! Oi, der gikk den over ende! Var det bonden? Eller var det... Åh, oh, det Fletcha, det Hoste! Nei, og nei, men Thor kom seg unna! Hushovd og Tom Bonden stikker ifra og alene i front når 15 kilometer gjenstår. Ja, det det! Nei! Nei! Nei, Thor! Nei, Thor Hushovd! Thor Hushovd! Au, au, au! Quickstep-rytter Bonden gjør som i fjor og vinner klassikeren foran Katushas Filippo Posato. Thor Hushovd tilbake på sykkelen igjen og spurter inn til en meget solid tredjeplass.